Hoho. Jeg tror vi... Nei, jeg tror vi har... Nei! Han er... Vi er to smurfs nå for dag, jeg ser deg, jeg, dude, nei. Sånn, jeg ser hvordan han planter bomba, jeg ser hvordan han planter. 15 seconds remaining. No longer in your possession. All friendlies have been eliminated.